Livet leves, et album der jeg presenterer Sigrid Refsum, er klart for utgivelse. Hurra! Endelig! Mange ganger har jeg prøvd å nærme meg en skjær. Jeg tok jo aldri musikkutdannelse. Men Sigrid er komponist og tekstforfatter. Og det er ikke småttere. Takk for at du har puffa meg til å få til dette her, Frode. Og stått løpet ut. Vi er veldig stolte av de som er med på albumet vårt. Tore Augestad. Lars Lillo Stenberg. Jan Eggum. Ole Paus. Birger Mistereggen. Trygve Sein. Unni Løvli. Per Willi Aasrud. Nils Einar Grinjord. Knut Reiersrud. Julie Kleive. Andreas By. Sigrid Berg. Torunn Eriksen. Frode Holm. Frode Barth, ikke minst! Yeah! Han er med på alle sporene.